Nå stiner sol i høgste Sealia. Vårsøg betyr vårsus. Det dekte er jo liksom om, for så vidt om all årstid. Men så er det en undertone da, at det er, vi går mot jøsar tide, bokstavlig talt, at det snart blir slutt på krig. Påske og Nietzsche og 45, han satt og filosofert og skrev slike klæva-brev. Sånne litt hemmelige rapporter på kleven. Og kanskje stemningen var alltid ikke godt å si, men det var vist kjølet fint vær den påske. Og da kom Tadekt over da, inn i det her brevet, som heter Vårbrev fra 1945. Han drømte på en måte å bli ny bjørnstjerne i Bjørnson. Kan vel diskutere om han var det da, men han var en alfa eller en kar som fikk leve til det han var interessert i. 71, da har jeg med meg dektsamling Ton Hans opp i Kandalen, Seterdalen i Eresfjorda. Så jeg gikk rundt der og trodde jeg var komponist. Så kom liksom der vårsøgmelodien og ramlet han. Nei, da var det litt kryet at noen tok i bruk, så dekta hans, tror jeg. Så at han så at det var en bruk for det han hadde skrevet. Der ek han sol med trøkt. I dag så var det betydningen at 75 år siden har krigen sluttet nå. Og slik skjøt, så er det kanskje det er greit å markere det litt. Og så er vi nå litt inn i en spesiell periode også, men jeg tror ikke vi skal begynne å sammenligne krigen med koronakrisen, men litt grann, slik avstenging av samfunnet det har vært. Så da håper vi på at det skal bli jøsar tide. Det er han er ikke lenger unna at det får leve slik. En sommer til, da vært i vest, da bæsjen legg og venter på en kalle isen er så svalen drekk. Når hausten kjenner,